Takk, president. Ingen nasjonalstat kan bestå uten territoriell kontroll, herunder grensekontroll. Dette er kjernen i å være en suveren stat, og det vil alltid være noe en stat selv ønsker rådighet over. Det internasjonale samarbeidet har gitt oss mange friheter. Den største og viktigste justispolitiske avtalen har Norge med EU gjennom Schengen-avtalen fra 1999. Den knytter Norge til EUs regler om reisefrihet i Schengen-området, som innebærer at det ikke skal foretas personkontroll ved grensene. Og jeg må også si at jeg gleder meg som leder av Stortingets delegasjon til Nordisk råd å minne om at det opprinnelig var ønske om å opprettholde passfrihet i Norden, som gjorde at tilslutningen til Schengen-samarbeidet, som jo senere har utviklet seg dynamisk og lenger enn sikkert en del av de mindre partiene som normalt er mot EU-samarbeid, kunne stå inne for, så kan vi i hvert fall si at det er nå dette som gir oss et veldig effektivt verktøy i kamp mot kriminalitet, i kamp mot ulovlig innvandring og trafficking, for eksempel. Utad mot tredjeland er det nå utviklet felles regler for yttergrensekontroll. Regler og politikk for felles indre sikkerhet i Schengen-området er også kraftig utviklet, med særlig vekt på bekjempelse av det jeg nevnte. Kriminalitet, terrorisme og tiltak mot ulovlig migrasjon. Et viktig utviklingstrekk, president, har også vært opprettelsen av Frontex, som er grensekontrollbyrået, i 2004, og som hjelper til med å koordinere informasjonsstyre operasjoner på EU-nivå for å styrke sikkerheten på yttergrensene. I 2007 så er det også blitt opprettet et beredskapsteam for grensekontroll under Frontex, som kan rykke ut og bistå medlemsland dersom det oppstår en massebevegelse over en yttergrense og det aktuelle landet selv ikke greier å håndtere situasjonen. President, når det så gjelder vår egen Schengen-grense mot tredjeland på 196 kilometer, så er det jo et naturlig spørsmål om i hvilken grad vi selv trekker på disse ressursene i Schengen-samarbeidet, på Frontex, dets beredskapsteam for grensekontroll, for nettopp ikke å bli stående alene. Våre myndigheter bør kanskje i sterkere grad få frem at håndhevingen av grensen ved Storskog ikke er et rent nasjonalt anliggende, men det er også et nasjonalt anliggende. President, når jeg møter folks bekymring, når man ser tusenvis av migranter ukentlig bevege seg uhindret over grensen ved Storskog, og hvorfor overgangen ikke blir stengt, i hvert fall midlertidig, må jeg innrømme at jeg forstår dem. Jeg mener at dagens situasjon er uholdbar og uakseptabel, og snarest må erstattes med varige løsninger som et reelt alternativ til å stenge den grenseovergangen. Takk.